Ja, da sitter jeg i på Nytt Livssenter i Ørsta, og sammen med her så har jeg pastor Hans Reite. Veldig koselig å treffe en sånn gudsmann. Veldig kjekt å treffe deg, Mikkel. Takk for det fine møtet du hadde hos oss i dag. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var en stor glede å være her. Så mye herlige folk, mye glede. Og ikke minst overflod av kaker og mat. Ja da. Det, og til og med min favorittkake som er napoleonskake. Så bra, ja. Du er napoleonskriger, du, så du trenger litt sånn god kake, vet du. Det er det, vet du. Vi er krigere. For med og for Gud. For å bringe ut hans evangelie. Du har vært Japans misjonær, du. Det stemmer det. Vi var i Japan fra 1977 til 1996, nesten i 20 år. Ja. Så spennende. Jeg bare kjenner det. Jeg hørte om det når Jan nevnte det. Jeg tenkte at det høres spennende ut, liksom. Japan og misjonær, det blir bra sammen. Så kunne du ha tenkt deg å si noe rundt det? Ja, jeg ble omvendt i 1972. Jeg gikk på gymnasiet, og året etterpå så var jeg på en leir, og da hadde en syn av Jesus, og han holdt meg i hånda sånn, og da, fra da av så kjente jeg et kall til å ut i misjon. Jeg hadde misjonskall, det var en som sa til meg også at det var misjonskall. Så reiste jeg til bibelskole på Smyrna Bibelinstitutt, og der traff jeg kona, og sammen med hun og datteren reiste vi til Japan i 1977. Det var på det store Nytt Livslys-trykkeriet ute i Japan. Og så ledet Gud oss til å starte menigheter. Så 3-4 menigheter vi startet der ute, som er oppegående i dag, og vi er av og til på besøk der og taler i menigheten. Wow, så spennende. Jeg tenker det må være en oppfordring til de som sitter og ser på. Du nevnte her også i sted at Gud sier, hvem skal vi sende? Hvem skal gå for oss? Så sier Jesaja, responderer og sier, her er jeg, send meg. Og Gud, han ønsker å sende flere, vet du. Flere enn pastor Hans Reite her, og flere enn meg, han ønsker å sende deg. Og han venter på at du skal respondere og si, her er jeg, send meg Gud, bruk meg. Jeg er klar, jeg vil være med. Det er en fin... Ja? Ja, og du hadde en veldig fin tale i dag, at vi skal få lønn. Lønn av nåde i himmelen. Jesus kommer snart, og lønna er med. Og det du også nevnte, at ingen er forlatt noe for midten for evangeliets skyld, uten å skaffe 100 folk her i tida, og i kommende verden i evig liv. Så man sier, det er ikke enkelt å være ute på misjonsmarken, men samtidig er det en stor velsignelse for å være med og tjene Gud. Så da vi kom tilbake til Norge, da lengtet jeg litt ut igjen til misjonsarbeidet. Men etter hvert så oppdager jeg også at Norge er en stor misjonsmark, og jeg er veldig glad for å drive denne menigheten her, og drive misjon her i Ørsta og i Norge. Ja, det er helt, helt sikkert at det trengs misjonsarbeid i Norge også. Og det, jeg tenker, hvis noen ønsker å komme på møter her, hvor og når? Ja, her i Ørsta, vi er midt i sentrum i Frendetun, heter det her, Kirkegata 39. Og vi har møte onsdag klokka 18 er det bønn, og 19 er det bibelstudiet. Akkurat nå holder vi på i Daniels bok, og det er jo veldig interessant, det profetiske ord. Og så har vi hovedmøte på søndag klokka 18, sånn som i dag. Da er det sang og tale, og så er det kaffe og kake etter møte. Så vi har det veldig greit, sånn. Det er veldig bra kaffe og kake. Og da er folk velkommen. Så da er det bare å stikke innom, vet du, om du befinner deg i nærheten. Tenkte Hans, er det noe du kjenner at du kunne tenke deg å dele, enten noen vitnesbyrd eller noen ord? Ja, jeg vil bare si at Jesus han lever i dag, og han tar imot alle som kommer til han. Velg Jesus i dag. Det har jeg aldri angret på. Det er det beste valget jeg har gjort. Mota han i ditt hjerte, og du får evig liv, framtid og håp. Gud er god. Han vil ikke at noen skal gå fortapt. Han vil at alle mennesker skal bli frelst. Og så vil jeg si det også, Norge trenger Kristus. La oss innvie oss for Gud i bønn. La oss forkynne evangeliet mens det er tid. Vet Jesus sa, når natta kommer og ingen kan arbeide. La oss be for landet vårt. Jeg tror det er en stor fare for ulykke over landet vårt, fordi det frafallet og ventet seg fra Gud, ventet seg mot Israel. Gud talte for flere år siden at
pass på Putin, han farlig, og nå har han blitt president på nytt og rustet opp voldsomt i Russland, mens Norge rustet ned. Derfor er det også en fare fra øst, og også islam trykker på. Så la oss rope til Gud for landet vårt, og virkelig innvi oss i bønn. Og så, nå er det jo Mikkel også på bønnefjellet. Vi har fått et bønnefjell her på Ørskogfjellet på Møre og Romsdal. Og det er viktig at vi kristne samles til bønn og innvielse, og noen ganger faste for å rope til Gud for land og folk. Han vil ikke ulykke, han vil gi oss framtid og håp. Amen. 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 Tusen, tusen takk, Hans. Mikkel, velkommen tilbake, Mikkel. Gud velsign deg i tjenesten. Takk for det. Lige måte. Yes.